Da servicebåten var i ferd med å legge til mæren, falt en 20 år gammel matros ned trappesjakten og i vannet. Her ble han klemt mellom båt og mære og døde senere av skadene. Statens havarikommisjon advarer nå havbruksnæringen mot at farer i rutineoppgaver blir normalisert og ikke oppfattet som en reell risiko. Det at båter fortøyer ved mærer som denne, det skjer mange ganger hver dag. Og når det er ting du gjør ofte, så er det lett å glemme risikoen i det. Men skulle du havne i sjøen under fortøying, så kan det være livsfarlig i det du kan bli klemt mellom fartøy, bevegelse og ringen. Trappesjakten som går ned til vannlinjen blir brukt for å enkelt komme over på mæren ved fortøying. Rekkeporten, som er en vanlig og akseptert løsning, står ofte åpen når båten forflytter seg mellom mærene. Da matrosen skled ned trappesjakten, beveget fartøyet seg de siste 1-1,5 meterne inn mot mæren. Nå er jeg ved trappesjakta, og den ble jo da innført for å gjøre det tryggere og enklere å komme fra båten og over på mæra. Ifølge statistikk fra Sintef Ocean har det over tid vært en økning av alvorlige personskader i havbruket. Over tid så har vi sett en økende utfordring med arbeidsulykker i oppdrettsnæringa. Og spesielt ulykker i forbindelse med operasjoner på fartøy, sånn som det her, har vi sett flere av. Derfor er det viktig at de ansatte i oppdrettsnæringa, hvor risikoen allerede er høy, forstår farene i arbeidsmiljøet sitt og hva som skal til for å forebygge sånne ulykker. Havarikommisjonen påpeker flere årsaker til ulykken. Rederiet har i etterkant gjennomført flere tiltak for å redusere risikoen. Enkle grep som å markere hvor det er trygt å stå på dekk når rekkeporten er åpen, er allerede innført av rederiet her. Og så er det viktig å involvere mannskapet når det skal utarbeides sikkerhetsprosedyrer, sånn at vi vet at det er gjennomførbart og vil bli tatt i bruk i praksis. Og der har skipperen en viktig rolle ved å gå foran som et godt eksempel.